laget her. Ja, god ball fra Trinesson mot Haugen. Alene med to spillere. Ja, avslutninga langt til side. Her Hauge. Ja, det gjør han godt. Ja, sinkenagel. Ja, der sitter 1-0 til Bodø Glimt. Og det igjen dansk dynamitt som presenterer seg. Fra Castro. Her Høybråten. Bissosa da. Å, for godt treff, men et stykke over. Bissosa. Legger mot Frid Jonsson, og det står 1-1 på Color Line stadion. Islendingen der igjen. Ball mot Fet. Sinkenagel. Og der Fet! Og det står 2-1! Sondre Fet gjør det på sin egentlige hjemmebane! Så finner Saltnes med en åpnende pasning. Har med seg Junker. Ja, Saltnes igjen. Han får flere sjanser her, og det står 3-1! Bodø Glimt viser hvordan det skal gjøres. Jens Petter Hauge på kantene. Nå kommer det flere legg. Ja, Trinesson som gjenfinner Hauge. Hva gjør han nå da? Ja, prøver å tuppe den inn. Castro! Stemmer det bedre for Glimt, ruller opp her. Sinkenagel finner Saltnes igjen, og det vakkert angrep. Se på Bodø Glimt! Ulrik Saltnes avslutter denne gangen 4-1! Ja, det oppvisning. Sinkenagel. Fett. Ja, så finner de Sinkenagel. Får avslutta. Det 5-1! Ja, de leker opp! Ja, for et lag! Hauge igjen. Det har vært eneren her i dag. Og her da, der kommer også Victor Boniface på skåringslista, og det vakkert igjen! 6-1! Setter de opp for kombinasjoner, og spiller seg lekkert gjennom Hauge. Ikke kald nok i avslutningen der. Ja, og der det over. Ålesund ble et lett bytte for Bodø Glimt.